Ele puseale valnic sau alte formare a plua? În funcție de, de ce există, sunt trimise în locuri speciale. Bak oss her tar vi mot vinduet. I spate se primesc geamuri. Og det er vinduene fra 1965 til 1975, det er det som vi kaller for PCB-vindu. Deci sunt ferestre care se numesc PCB. PCB. De la 1960. Så tar vi imot masse dekk. Det kommer mye dekk inn. At den nedrept av kautjoko. Nå tar vi gå rundt på... Så kan vi gå med det bak da. Deci aici suntem la secția de, de schimb, unde lumea poate să vină, să ia mobile. Da. Da, ce da, da. Og her, hvis du har noe som du ikke trenger lenger, som du ønsker å gi videre til andre, så setter du det inn her. Deci dacă locuitorii au lucruri pe care nu le mai doresc, dar vor ca să le dea mai departe, vin și le pun aici și sunt oameni care vin și le iau. O, de gratis să hai gratis? Da, e gratuit. O, vi mă ride ofte her for å holde det ryddig, men det går veldig greit. Aici trebuie să... Trebuie să mențin o anumită ordine, deci trebuie să fac o curat destul de des, dar... merge bine procesul. O, e foarte popular. Mange synes dette er et godt tilbud. Acest loc este foarte popular. Sunt foarte mulți interesați și... da. Da, kan dere stille spørsmål? Da har jeg hatt... Det har jeg ikke i årsmeldingen, tok den med meg, men vi har faktisk begynt å telle på det nå, og registrere på det. Men jeg må innrømme det at det kikker jeg ikke på, så jeg må ta det litt på gefil. Altså, hvis jeg sier det at det er cirka en tredjepart av besøkene her, siden de er her. Og i løpet av en uke så er det jo...
säg det en 100 000 i luppen då. Ja, 109 000 luppen då. Wenn man sich ansieht, was haben 109.000 Menschen pro Jahr in den Stationen, in der Bahn mit O, und haben wir ein Drittel der Tag auch so ein Liebentipp in Oman. Kam 109.000 de persoane folosesc stația pentru sortarea deșeurilor și cam o treime din aceștia folosesc și locația aceasta unde se pot face schimburi. Og der er veldig mange som bare reiser innom her for å kikke og se om de finner noe. Det er ikke alle som leverer. Foarte mulți vin aici doar ca să se uite. Nu neapărat să și ia anumite lucruri. Păi, primează și pe location. Fiind să-mi fie levert her, som doktor mener, er i full pulver. Har doktor lov å sette det inn her? Det er slik at det er kunden som skal bestemme om det skal inn her eller ikke. Det er ikke vi som avgjør det. Så du gjør din tillatelse ved å levere det inn her at andre får overta det. Ikke alle som ønsker det. Spørsmålet var om det var lov for de å ta ting ut. De kan bare rette disse, og så de kan bare andre. Deci cei care lucrează aici nu merg și aduc singuri lucrurile care se depun. Doar sfătuiesc lumea că există locația aceasta unde se pot face schimburi. Și s-a făcut o campanie, probabil, și așa da. Luam oamenii.